et slags monster som ligner på en bok der inne. Jeg håper dere er her for å hjelpe til. Du får et samlekort hver gang du greier å ta alle sidene. Det er 5 kort til sammen. Ta det rolig. Vi skal ta oss av det. Lykke til. Jeg skulle gjerne hjulpet til, men jeg er forsinket. Ja, det stemmer. Veldig forsinket. Vi klarer det! Prefekten sa at vi kunne vinne alle 5 kortene i settet, bare vi kan ta rotta på den greia. Baba Yaga. Middelalderen. Årstall ukjent. Russisk gy. Illeluca Grimm. Middelalderen. Årstall ukjent. Ved å bruke en skjønnhet. Leticia Somnolens. Middelalderen. Årstall ukjent. Formelbruken din er blitt bedre. Vikramio! Får vi siste kort i serien? Gamlemor Hubbard. Middelalderen. Årstall ukjent. Lurte dyr inn i huset sitt og sultet dem ihjel. Takk og farvel til monsterboken om monstre. Det er egentlig litt trist. Kanskje vi burde prøvd å temme den i stedet? Hermine? Cordelia Misericordia, 1298-1401. Gygre representant på 100-årsmøte i Trollmannsrådet i 1400. Vi får se å komme oss til formeltimen.
er professor Pirrevip. Velkommen til formeltimen. I dag skal vi lære en meget nyttig formel som heter Frisius. Skal vi se, hvem har lyst til å demonstrere? Harry Potter, en bra mann for jobben. Hvis du vil være så vennlig å gå gjennom døra her, så kan vi begynne Frisius-utfordringen. Frisius er meget nyttig i flere situasjoner, Harry. Skal vi begynne med Amazonas salamandre? Vær forsiktig, Harry. Du må både slukke flammene og slå ut salamandren. Prøv da vel. Sigvart den Stygge, gnome-representant på 100-årsmøtet i Trollmannsrådet i 1400. Ok, nå kan du prøve å bruke Frisius-formelen til å fryse vannet. Frisius! Strålende! Wow, det ble til is! Og nå kommer det beste, Harry. Du kan ta deg en aketur. Du bruker piltastene til å styre. Trykk på pil opp for å øke hastigheten og på pil ned for å bremse. Kom igjen, jeg ser deg når du kommer frem. Gunnleif den gruelige, illeluktende plagsom gnom, kjent i gnomeverden for å prøve å selge flasker med sin egen svette til møkkbombeproduksjon. Ugg, den upålitelige, notorisk svindlergnom, organiserte det berømte Demigais-løpet og stakk av med gevinstene. Sprett i løpet!